kan du få lage flere små sekvenser. Kanskje du får masse treff. Da blir drept. Det var slås. Ja. Ja, men vi gjør det. Dogfight, legger du inn på dogfight, vet du, så er det mange som skal inn og titte rundt, det er sånn pitbull. Ja, det er bare tragisk. Ja. Hvorfor du kan gjøre sånt? Men det er mange som skal gå inn og titte da, når du ser dogfight. Ja. Jeg ble angrepet av den lille udyr i deg. Hva har de stakkars buksene mine noen gang gjort deg? Hæ? Hva har de gjort deg? Jeg må så stille dem på sånne vrengte ører. Ja. Hei, Sita! Hei! Kan du slås dem her? Neida. Hei! Nå får jeg gjort det. Hva er det du gjør for noe mest i fysiske? Run, Sita! Run! Takk. Nei. Nå er det... Big bag surprise. Ja. Han dreper den helt. Alt skal spises opp, vet du. Ja. Ingenting skal spares. Vender nesten på hvis du løfter opp posen, så henger den vel igjen. Helt sikkert. Oi. Bare flytt litt. Små troll. Ja. Små troll. Ja. Ja. Det finnes jeg. Ja. Kommer jeg til deg? Ja, jeg regner med det. Ja, her er det. Det er hun for småforbrytere, vet du. Ja. Vi tar den. Han tatt seg ut, om båndet hadde rast ut. Ja. Det var mange dverkninger der. Ja. Det var nesten vært veldig mye. Hei, Sita! Hun dreper dem teppo. Det er planen da. Den er jo ikke noe morsomt da. Med små her. Hei! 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 Det er to stykker som skal drepe buksene her. Det er antihealere. Ja, det er små troll. Yeah.